Nei, vi skal se litt på den obligatoriske testen. Ja, her har vi den testen. Som dere ser, så skal vi finne tyngdepunktet til de her tre klossene. Og det er jo 8 newton på den ene, 5 newton på den andre, og 10 newton på den tredje. Tyngdepunktet ligger midt inn i klossene. Så det vi må gjøre, det er egentlig å regne avstander. For eksempel, hvis vi skal finne y0, så må vi regne i y-retninga, altså nedover. Og da må vi ta og regne med avstander for hver av de her tyngden. Så på G1 så blir det 8 newton, og i og med at den ligger midt inne i klossen, og klossen er da 30 mm høy, så blir avstander fra tyngdepunktet i denne den klossen og ned til x-aksen 15 mm. Og det neste blir jo da akkurat det samme, den blir også da 15 mm, selv om ikke den er likedan. Og på den tredje så blir det også 15 mm. Når vi ser på mot y-aksen, så må vi da regne, da får vi da en x-verdi. Og da gjør vi akkurat det samme. Den her ligger midt i på G1. Og da blir jo det, ikke sant, bredda er 15 mm, så det jo blir da avstanden av 7,5. G2 så blir det da, avstanden blir jo da fra midt i den her, og til y-aksen 27,5. Og til slutt, avstanden for den siste blir jo da 47,5. Så i dette tilfellet så skal det være da, så ser vi det at den store pila, røde pila, er da resultanten. Så han ligger da på y-aksen 15 mm opp fra opp, og fra på x-aksen så ligger han da 29,2. Så jeg har plassert pila sånn omtrentlig. Dessverre så hadde jeg rotet litt med det. Jeg hadde tatt og snudd om på de her verdiene, at x0 er 15 mm og y0 er 29,2. For at jeg hadde tenkt på en annen måte. Jeg har nå skrevet litt i diskusjonen, men i og med at verdiene er de samme, så regner jeg med at de fleste av dere klarte å krysse rett av. Den neste oppgaven, så står det at det er en pyramide, og egentlig så har jeg regnet det som et areal da. Og det er helt riktig det som noen sa, det at tyngdepunkten av en pyramide er 1/4. For det er et volum det her. Her blir det da et areal. Så det blir litt annerledes da. Så vi gjør akkurat det samme, og vi ser det at da får du da at den vil da være midt i de her to. Og vi ser det at den går opp fra x-aksen 23,3 mm opp. Så har vi da oppgave 3. Det er akkurat det samme. Det jeg har valgt å gjøre her, det er å dele det her opp i tre areal. A1, A2 og A3. Og som vi ser, så gjør vi akkurat det samme. Og vi får da at den resultanten, den er da 16,1 mm opp fra y-aksen og bortover fra null. Altså fra x-aksen x0, så er den 28,1 mm. Så da får vi kjører vi der. Det neste vi skal se på, nå har vi funnet visst hvordan vi regner tyngdepunktet av areal og kretsen
krefter, altså, Så det neste vi skal se på, det er noe som heter arealmoment om tyngdepunktsakse. Og det er litt grann annerledes. Vi bruker det når vi regner på blant annet nedbøyning i dimensjonering, så det er egentlig litt viktig å kunne det her. Og som vi ser, så er det forskjellige altså de her verdiene for en firkant og en trekant er forskjellige. Som vi ser, for en firkants eller en rektangel, så er da arealtregelsmomentet om en tyngdepunktakse, den er jo da bredda gange høyda i tredjedel på 12, mens den for en trekant er bredda gange høyda i tredjedel på 36. Og det kan du si at det er, har litt med det å gjøre at en trekant er jo bare halvparten av et areal. Så i dette tilfellet, så hvis vi ser litt grann på det rektangelet, så skal vi regne om x-aksen. Vi skal tenke oss da at vi dreier det her legemet om x-aksen. Og da ser vi det at høyden er 65 mm og bredda er 75 mm. Og da ser vi det at om aksen x0, så setter vi da inn i den formel 75 mm gange med høyden som er 65 mm, og tar vi det i tredje og deler på 12, og så får du 171.000, ja, det er vel 1,7 million millimeter i fjerde. Og merk dere det at benevnelsen er da millimeter gange millimeter i tredje, altså millimeter i fjerde. Om y-aksen, så må vi tenke på at vi snur det her, den her rektangelen midt i 90 grader, og da er høyda 75 millimeter. Og så ser vi det at vi får da et større arealtregelsmoment. Trekanten gjør vi akkurat det samme. Og så ser vi det at den største verdien er der vi har størst høyde. Og det er jo det når det er 60 mm, altså sånn som det står. Her tilfeller setter vi da krysset her. Så har vi noe som går på forlengelse. Og i denne oppgaven så snakker vi jo da om, hvis vi bruke en kraft og strekke en aluminiumsdag sånn at kraften blir, spenningen i materialet blir 125 newton per kvadratmillimeter, og den er 4 meter, så er det noe som heter Hooke's lov. Og så har vi noe som heter elastisitetsmodul. Altså hvis vi snakker om elastisitetsmodulen, er da noe som angir hvordan materialet er, og det er forskjellig for hvert material. For stål er det 200.000, mens det her for aluminium så er det jo 70.000. For et gummistrikk, hvis dere tenker som så, så er det veldig lite. Da er det veldig lett å strekke på det her. Så vi kan si det at den relative forlengelsen er da 100 og, altså det er spenning delt på elastisitetsmodul. Så Hooke's lov sier det at spenning er egentlig elastisitetsmodul ganger med den relative forlengelsen. Og den relative forlengelsen er da forlengelse delt på lengden av stykket.
Så i dette tilfellet så regner vi først ut, ikke sant? Vi hadde de her verdiene, altså at vi vet elastisitetsmodulen og vi vet spenninger. Og da kan vi regne ut den relative forlengelsen av å snu om på Hooke's lov. Og da får du 0,001785. Så vet vi det altså at den relative forlengelsen er da forlengelsen delt på lengden. Og da kan vi finne det at hvis vi snur om på den formen her, så finner vi da at denne forlengelsen er da den relative forlengelsen ganger lengden. Så det har vi jo funnet ut her da. Så da tar vi egentlig og bare finner ut at setter vi det tallet inn her. Ja, jeg hadde skrevet en feil verdi, men jeg ser det at utregningen har brukt den verdien som jeg har skrevet her da. Så vi bruker den verdien ganger med den 4000, og så får du da 7,14 millimeter. Så den blir da forlenget med, den totale lengden blir jo da 4000 pluss 7,14, altså 4000 og 7,14 da. Så den blir forlenget med 7,14 millimeter. Så er det da neste, og det er da kopper, og der har vi da at vi har funnet, har vi da en kraft, og så har vi da et areal på denne kobberstangen. Det vi må gjøre da, det er rett og slett det at vi må regne litt om på det her, og så ser vi det at arealet er 80 millimeter. Det er tversnittsarealet. Da kan vi finne ut hva diameteren også er. Hvis vi husker på det at det er omkrets, eller areal av en, av en sirkel er da pi ganger diameteren i andre delt på 4, eller pi ganger radien i andre. Alt etter hvordan vi bruker det. Men vi trenger ikke å regne det ut. Vi har arealet, og da kan vi da finne ut spenninger, sånn som vi fant i det her. Så i dette tilfellet så regner vi ut spenninger, så da må vi bruke da 4500 newton, for her står det kilonewton, og så deler vi da på arealet, og da får vi 56,3 newton per kvadratmillimeter. Så setter vi det her da inn i den samme formelen, og så må vi vite da elastisitetsmodulen, og den er da på 120 000 newton per kvadratmillimeter. Og så setter vi da inn i formelen akkurat som det her, og da ser vi det at den er 1,4 millimeter, så den blir altså forlenget med 1,4 millimeter på grunn av den kraften her. Da har vi sett litt på det vi har lært nå. Det er jo egentlig det at vi finner tyngdepunkt til areal, eller en kraft. Og vi har da lært også hva arealtregets moment er, regner det ut. Og vi har sett litt på Hooke's lov og tillatt spenning. Og det vi skal se på nå, det er litt grann om krefter og skjærspenning og sånt. Og vi har da, vi går nå over på det som kalles for fastighetslære. Og det, fastighetslære er da noe som er felles for alle de her fagene som jeg da skal undervise i senere, tre og stål og betong. Så dere får en liten smakebit på det her. Så alle de her er jo da øvingsoppgaver fra den her Øystein Wolm sin bok da. Og så har jeg bare forandret litt på verdiene. Det første vi skal gjøre her er da å regne ut nødvendig boltediameter når vi da har en kraft, og så altså vi har to plate, og så har vi da en bolt som stikkes igjennom,
Og så får du da et skjærareal, som det kalles for, i bolten. Du får en klipping i den bolten her. Så da har vi noe som heter skjærspenning i bolten, og den er da skjærkraft delt på skjærareal. I det her tilfellet så sier vi det at det er et flatstål bredde 90 mm, og så vet vi det at flatstålet er belastet med en strekkraft på 50 kN. Og så vet vi også litt grann om at det er tillatt strekkspenning på 120 newton per kvadratmillimeter, og tillatt skjærspenning på 85 newton per kvadratmillimeter. Og så har vi noe, det er jo da for flatstålet, altså de verdiene for flatstålet. Og så har vi da en verdi for bolten, og der står det at her får du ikke noe strekk i bolten, men du får et skjær i bolten over det her, så her skriver de at den tillatte spenningen er da 150 newton per kvadratmillimeter. Så i dette tilfellet så ser vi det at skjærkraften er da 50 kN, altså 50 000 newton. Og da får du den skjærarealet som den tåler da. Den vil, når vi snur om på denne ligningen da, det er da 333 kvadratmillimeter. Og så må vi gjøre om den her. Som vi husker, så er arealet av en sirkel pi ganger diameteren i andre delt på 4, eller pi r i andre. Jeg har da valgt å bruke formelen pi ganger diameter i andre delt på 4. Snur vi om på ligningen her, så får du diameteren er lik rota av arealet ganger 4 delt på pi. Og da kan vi sette inn her, og så får vi da at det er at den nødvendige bolten for at det skal holde her er 20,59 mm. Men nå er det ingen bolter som er 20,59 mm, så vi går da over til nærmeste boltestørrelse, som er da skrevet til M12, M14, M16, M20. Så M20 kan vi ikke bruke, men vi kan bruke M24. Og som regel så er skruhullene, har jeg da skrevet, den er jo da 1 mm fra M12 til M14, og så er den 2 mm fra M16 til M24. Så i dette tilfellet så blir hulldiameter 24 mm, ikke sant, som er boltarealet, pluss 2 mm, 26 mm. Flatstålet, nødvendig tykkelse på flatstålet. Der er det sånn at nettoarealet for flatstålet blir da 90, ikke sant? Bredda er 90 mm minus 26 mm, som er da diameteren på hullet, ganger med T. Og T-en vet vi ikke. Så den her blir da 64 mm ganger T. Tillatte strekkspenningen er da 120 kN per kvadratmillimeter. Sånn at den strekkspenningen er da kraft delt på areal. Sånn at det her blir da 50 000 delt på 64 ganger T er lik 120 kN per kvadratmillimeter. Når vi nå da tar og snur litt om på ligningen og regner ut for T, så ser vi det at vi får da 6,51 mm, og som vi da ser, hvis vi går på norsk stål og ser på platetykkelse, så er det ingen plate som er 6,51 mm, men vi må gå opp til ca. 8 mm. Da vet vi egentlig
den platetykkelsen vi må ha, så er det det der nødvendige forankringslengden. Og det er liksom, hvis du ser her på den her den skisse her, så ser vi det at det er avstander fra en av diameteren og til en av plata. Den er da stipla her da. Så det er liksom forankringslengden. Sånn at hvis du for eksempel har et hull veldig nært ei eng på ei plata, så vil den da, så vil det være fort gjort at du liksom, ja, at du er så nært at du får da brudd på grunn av at du får holdt på å si kollaps i at materialet. Sånn at formelen for det er da også en skjærspenning, altså delt på arealet, skjæreareal. Og skjærearealet er da 2 ganger lengda delt ganger t, for at du har jo 2 skjæreareal her. Her har du 1, og så har du 1 på andre sida. Og det skal være da, har vi da fått at den skal være i materialet, så tillater skjærspenningen 85 newton per kvadrat, ja, newton per millimeter. Ja, her skal det stå egentlig ikke kilonewton, men det skal stå newton, så det er en feil. Sånn, da har vi rettet det opp. Så snur vi litt grann på det her og finner da lengden. Lengden er da, så får vi da at det er 36,80 millimeter. Og så sier vi det at ok, vi tillater ikke større lengde enn 30 millimeter. Så 36,8 mm kan vi ha, men vi går ned og så sier vi det at vi vil ikke ha større lengde enn 30 mm. Det er liksom det som er arealet, og da kan du gå inn på hullkanttrykk. Det er det samme som akkurat det samme, at du tenker på et areal midt i det hullet her, og den er da diameteren på hullet ganger tykkelsen. Så ser vi det at vi får 50.000 delt på 26,8, altså det arealet 240 newton per kvadratmillimeter. Og vi ser det at den tillatte spenningen der er 120, så her vil vi få, her vil hulltrykkstykket være større enn strekkspenning, altså vi får en flytning av materialet i hullet. Så her må vi øke tykkelsen på materialet for å unngå det. Ja. Så i dette tilfellet så setter vi da bolt M24, flassstål 80 mm og forankring 36,8. Og hullkanttrykk 240 newton per kvadratmillimeter. Så kommer vi på spørsmål nummer 8, og det er også noe som er veldig viktig som vi nå skal begynne på senere, og som kalles da for motstandsmoment. Motstandsmomentet, det bruker vi for å regne ut bøyespenning når det er, når vi har, sånn som det er vist på skissa, en bjelke som virker i et punkt, og så må vi da finne ut ifra et moment, og motstandsmomentet vil si hvordan tverrsnitt er det. Og da finner vi da en bøyespenning, så det skal vi se litt på senere, men nå regner vi bare på motstandsmomentet for det her
rektangelet. Så i oppgaven så har jeg da regnet ut, har jeg sagt at vi, for den her så skal vi regne ut moment, skjærkraft, bøyespenning og skjærspenning i snitt 1 og i snitt 2. Så egentlig så er det jo ganske stor oppgave det her. Så at det første vi gjør, det er å regne på opplagringen. Vi må finne hvor stor opplagring det er ved den her, at det er 20 kN som treffer i punkt 2. Så jeg har da startet på den her oppgaven med å finne ut hvilken motstandsmoment er det på den her tversnittet. Og her ser vi tversnittet som er 300 mm høyt og 150 mm langt. I motsetning til arealtrekkingsmomentet som var på, som dere hadde sett tidligere, så er motstandsmomentet om en tyngdepunktsakse, den er da bredda ganger høyda i andre delt på 6. Så da finner du egentlig momentet akkurat i N her. Motstandsmomentet her for hele tversnittet. Så ser vi det også at benevnelsen er millimeter i tredje, og det er jo for at du har bredda og så har du høyda i andre. Så i dette tilfellet så er det jo da 150 mm ganger 300 mm i andre delt på 6. Og da får du 2.250.000 mm i tredje. Arealet på denne er da 150 ganger 300, altså 45.000 kvadratmillimeter. Så har vi regnet ut, litt ut på det, så skal vi finne opplagringer, og da er det sånn at vi, som dere kanskje husker, at vi bruker det vi kaller for en momentligning. Og hvis dere var med på skolen, så husker dere at jeg gjorde da et sånt vektstang, et forsøk med en vektstang, og det er det samme sånn at momentene på en vektstang må være null, altså det må være null. Momentene må være, summen av momentene må være null, eller så er det bevegelse. Så vi starter da med å si det at ok, 20 kN, vi står da i punktet A, og så ser vi hvor langt det er til den første kraften. Og det er da den kraften som virker på 20 kN. Og denne har det en lengde på 5 meter. Så der vil den komme. Det neste kraften, det er jo den kraften som virker i B. Og som dere ser nå, så har jeg tegnet en pil, og den går jo motsatt vei. Sånn at den blir da, jeg har da tenkt som så at, ok, denne kraften på 20 kN, den vil da føre til et moment som går med sola, altså med klokka. Mens den andre går da motsatt vei, den går da mot klokka, eller mot sola. Så da må den bli minus. Så det som går med klokka, har jeg sagt at det blir pluss, og det som går motsatt vei, det blir minus. Så i dette tilfellet så vet vi ikke hva BY er, så vi setter at det blir minus BY, og så må vi da regne ut hvor lang arm det er. Så her er det 4 meter, pluss 1 er 5, pluss 2 meter er 7. Og hele dette greiene er 0. Og da får du altså, når du da tar og regner ut for BY, så får du da 20,5 delt på 7 er 14,3 kN. Da vet du altså at denne BY
Altså at kraften her er da 14,3 kilonewton. Så da kan vi sette at den er 14,3, og så da må vi regne ut den A-en her, hva den er. Og så det skal det også være likevekt at vi setter at summen av alle kreften i Y-retning er lik null. Så her må vi sette at 20 kilonewton minus AY, som vi ikke vet. Da vi setter den opp. Minus 14,3 som vi nå har regnet ut, det skal være 0. Og da kan vi sette det at hvis vi nå regner ut for AY, så er AY, den er 20 kilonewton, ikke sant, som går nedover. Så den har sagt positivt, og så er den da minus 14,13,3, så den blir jo da 5,7 kilonewton. Så her ser vi det da, at den er da 5,7. Så har jeg da sagt at vi kan bruke en snittmetode for å finne det her ut, hva det indre momentet er. Men det som er mest vanlig er det å lage et skjærkraftdiagram. Og da er det sånn at vi tenker oss sånn så at 5,7 den går oppover her, og så virker den helt til det skjer noe her på 5 meter, for da kommer 20 kilonewton ned. Og da blir det egentlig 20 kilonewton minus 5,7, så da får du egentlig bare 14,3 igjen her. Og den går da videre bort, og så ser vi det at den er like stor som opplagringskraften, som er 14,3. For å finne momentet her, så kan vi da bare ta enten arealet av venstre delen her, eller arealet av høyre delen. Og vi ser det at akkurat her, så er da skjærkraften null. Og her er det da, i to, er det da størst moment. Så hvis vi nå tar og regner på det her, så ser vi det at den er da 5 ganger 5,7. Det er momentet da, i snitt 2. 5,7 ganger 5 er 28,5. Mens i snitt 1, så vil det akkurat være arealet i 5,7 ganger 4, altså 22,8. Så når vi har funnet den momenten, så sier vi det at nå må dere følge med her, altså, for at bøyespenning er det samme som moment delt på motstandsmoment. Og vi så da at motstandsmomentet er da, har vi regnet ut, den er fast for hele tversnittet. 2,2 millioner kvadratmillimeter. Så da kan vi finne ut at bøyespenningen i snitt 1 er da, må vi da finne moment i snitt 1, 22,8 kilonewtonmeter, men så må vi gjøre det her om til newtonmillimeter. Og da er det sånn at det er 1000 kilo og 1000 millimeter i meter. Så her må vi gange med 10 i sjette. Og så deler vi da på motstandsmomentet. Her har jeg gjort det om til standardform, og så får vi da 10,1 newton per kvadratmillimeter. Og i snitt 2 så får du da maksimale momentet, og så får du da 12,7. Skjærspenningen er da, den er definert som skjærspenning delt på skjærareal. Og arealet av den her er jo, har vi regnet ut, den er 45.000 kvadratmillimeter. Og da ser vi det at i snitt 1, så er det 5,7 kilonewton, altså 57.000 newton.
nei 5700 newton, unnskyld. Og i snitt 2 så er det 0. Her er det ikke skjærspenning. Så i snitt 2 er det 0, og i snitt 1 så er det da 0, når vi regner det ut, så er det 0,13 newton per kvadratmillimeter. Så i dette tilfellet så er det da, her må vi da trykke for å få det rett. Ja. Så har jeg da på slutten, dette var jo litt vanskelig oppgave for dere, og det skjønner jeg, men det er liksom viktig å kunne det her, for dere får det. Så er det det der med benevnelser. Og der er det sånn at de fleste gjør slurve forferdelig med benevnelser. De bryr seg ikke om det, men det er veldig viktig å ha rett benevnelser. Og grunnen til det er det at hvis dere ser at dere har rett benevnelser, så kan dere liksom kontrollere om dere har regnet rett. Så her står det da, hvilken benevnelse av jevnfordelt last? Og jevnfordelt last er da for eksempel, her er da det vi kaller for jevnfordelt last. Det kan for eksempel være et betongdekke, det kan være en snelast, men den er jevnfordelt. Og et betongdekke er for eksempel at den er, der må du regne på at egenvekta for betong er da 25 kilonewton per kubikk, og hvis den da er har 20 cm høyde på den her, så blir det 25 ganger 0,2. Som vi ser her, så hvis vi da, som vi snakker om betongen som er egenvekt, og tykkelsen er da 20 cm, altså 0,2 meter, så får du da en last som er da 5 kilonewton per kvadrat. Men hvis vi nå ganger med en lastbredde som er 1 meter, så ser vi det at vi får da det vi kaller for en stripelast. Altså den er liksom endimensjonal, og da er den 5 kilonewton per meter. Så jevnfordelt last er da newton per meter. Det er ikke meter, det er ikke kilonewtonmeter, og det er ikke millimeter. Så er det snakk om da, hvilken benevnelse har en punktlast? Og en punktlast har da newton. Neste er da, hvilken benevnelse har et moment? Og momentet har da, altså det er kraft ganger arm. Sånn at det er så enkelt som at du har, hvis du har, sier at vi har 5 kilonewton, altså en kraft som virker med 5 meter, så får du 25 kilonewton meter. Sånn at i dette tilfellet så blir det newtonmeter. Husk nå på det, hvis dere har en momentnøkkel og dere driver og skifter, strammer boltene til med momentnøkkel på en bil eller et eller annet, så er det newton, altså kraft ganger arm, altså newton, den kraften som du trekker til med, og lengden på den armen på momentnøkkelen, newtonmeter. Neste er da, hvilken benevnelse har skjærspenning? Og det er akkurat det samme som bøyespenning og normalspenning. Det er alltid newton per kvadratmillimeter. Og grunnen til det er jo det at skjærspenning, det er da skjærkraft delt på areal.
Sånn, hvis vi nå ser på det her, så er det det samme som, hvis vi nå får til en brøk til her, så er det det samme som kraft er jo da, punktkraft er jo da newton delt på millimeter i andre. Så det her tilfellet så er det newton delt på kvadratmillimeter. Husk nå på det. Alt av spenning, om det er bøyespenning, normalspenning eller skjærspenning, er newton per kvadratmillimeter. Samme her, strekkspenning, newton per kvadratmillimeter. Og hvilken betegnelse har arealtrekkets moment? Ja. Det er det samme som det er en geometrisk verdi, og som dere husker kanskje, så hadde vi regnet litt ut på det. Her har vi det som kalles for arealtrekkets moment, og som vi ser ut av formen her, så er det bredde ganger høyda i tredje delt på 12 for et rektangel. Så i dette tilfellet så er det faktisk, har det ingenting med kraft å gjøre, det har kun med geometri å gjøre. Så i dette tilfellet så blir det millimeter i fjerde. Og så hadde vi da det som kalles for motstandsmomentet, og som vi husker da, så ser vi det at motstandsmomentet for et rektangel, den er da bredde ganger høyde i andre delt på 6. Og motstandsmoment og arealtrekkesmomentet har sammenheng med hverandre. I dette tilfellet så er egentlig motstandsmoment definert som halve, altså du setter halve høyden på arealtrekkesmomentet, og derfor du får da 12 delt på 2 er 6, og så får du da at det da blir bare h i andre. Så vi ser litt i boka, så ser vi hvordan det er utledet da. H halve. H delt på 2. Snur du på den brøken da, så får du da, ikke sant, så har du h i tredje delt på h, og så får du h i andre da, og så får du da 12 delt på 2 er 6. Så det her er da millimeter i tredje. Så har vi da spørsmål 16, elastisitetsmodul. Og da er det de her, vi brukte elastisitetsmodulen for aluminium og kobber, og her ser vi det at betegnelsen her er newton per kvadratmillimeter. Og det er samme betegnelse som spenning, altså newton per kvadratmillimeter. Så kommer vi på noe viktig her, som vi skal se litt på. Og det er liksom enkelte lastligninger, og da må dere lese i denne kapittel 4 i konstruksjonsboka. Og kort fortalt, det er mye i denne standarden. Det er da fra standard NSEN 1990, for dere som har standarden. Og etter mye faktorer og greier, så kommer man frem til to ligninger. 610A og 610B. Og der er det sånn at avhengig av hva som er den største lasten, enten egenlast eller nyttelast. Egenlast er last som ikke kan bevege seg. Nyttelast er da det last som kan bevege seg, altså variabel last. Den varierer. Sånn som snelast for eksempel, den varierer. Trafikklast, den varierer. Og vindlast varierer.
Sånn at egen last, for eksempel et betongdekke, er ikke flyttbart. Så det er en egen last. Den kan ikke variere, den er fast. Så her har jeg da lagd en oppgave. Nå vistes det dårlig her, men altså, da har du da, du da skal finne en, skal vi se, kan vi, ja, som dere ser da, så er det, har vi da fått oppgitt et betongdekke på 5 kN per kvadrat, vindlast på 0,8 kN per kvadrat, og en snelast på 4 kN per kvadrat, og så til slutt en trafikklast på 2 kN per kvadrat. Vi må da sette inn i de her ligningene, og så må vi vite hva som er egen last, og hva som er variabel last. Så i dette tilfellet så må vi sette inn i begge ligningene, og så ser vi det at vi får benevnelse kilonewton per kvadrat, altså last per kvadrat. Setter vi inn i den første ligningen, så ser vi det at der er faktoren 1,35 på egen last. Og da må vi finne ut hva som er egen last. Jo, det er bare betongdekket. De andre er variable last. Så her får du da 1,35 ganger 5 kN pluss vindlasten, som er da 0,9, pluss da de variable lastene. Ikke sant? Her ser vi det at det er summen av variable laster, 1,05. Så i dette tilfellet det blir det da pluss 1,05 ganger 4 kN, som er da for snelaster, og trafikklaster, som er 2 kN per kvadrat. Så får du 13,37 kN per kvadrat. Setter vi inn i den 6-10b, så ser vi det at faktorene er forandret. Der er det 1,2, altså at det er en mindre faktor for egenlaster. Men det er samme for vindlaster. Og så er det 1,5 for den største variable lasten. Og i dette tilfellet så er det snelasten som er størst. Og så får du da, skal det være da 1,05 av de øvrige lasten. Så i dette tilfellet så er det trafikklasten som er de øvrige lasten, så den er 1,05 ganger 2. Og da får du 14,82 kN per kvadrat. Så er det sånn at man skal dimensjonere for det her, og da kan vi si det at, ok, du må ta det verste tilfellet. Så i dette tilfellet så er det 6-10b som er det verste tilfellet, altså 14,82. Og det er det du bruker da for å dimensjonere for da. Da er vi kommet til veis ende, og så når vi da har kjørt den her, altså må vi nå ta og sette rett her, så er det 13,37, ja. Og så leverer vi testen, og så får vi håpe at vi får det meste rett her da. Så ser vi det at jeg var så heldig at jeg fikk 22 poeng, altså A for det da. Men nå skal dere være obs på det at, ok, noen av dere har gjort det ikke så bra, noen har gjort det veldig bra, de hadde faktisk 22, men det er veldig viktig å skjønne alt det her, for alt det her som nå jeg har laget i denne obligatoriske testen, det er liksom grunnlaget for neste år når dere begynner å regne litt på stål og tre og betong, så må dere ha det her, de her tingene inne. I hvert fall det her siste med arealtregningsmoment og bøyespenning og skjærspenning og momentregning. Og det her siste, altså lastfaktorutregning. Veldig viktig stoff det her, så se litt på det her, og nå legger jeg også ut notatene for det her løsningsforslaget. Så bekymre dere nå ikke så veldig mye om dere ikke har gjort det helt bra, for det her er et modningsfag som dere må bruke og prøve å gjøre denne oppgaven på nytt igjen hvis dere har gjort det dårlig. Jeg vil i hvert fall anbefale alle dere som liksom har fått tre og bare
holdt på å si kjørte her på i full fart for å bli ferdig. Der lærer dere ingenting av det. Så prøv. Se på denne videofilmen, selv om den er lang på 50 minutter, så prøv å gjøre det en gang til, for da har dere litt læringseffekt av det. For dere kommer garantert borti det her. Så får dere nå ha en god sommer, for jeg regner med at jeg blir ikke å treffe dere mer før på høsten.